Og dette er ikke siste nytt fra ABX News. Hei og velkommen til ABX News. Dette er ikke siste nytt. Mitt navn er Olav Streitingen. Det ble trafikkaos i Oslo flere steder i dag på grunn av den meldingen om at det muligens skulle komme snø til neste uke. Total kaos her bak her. En bil har parkert midt i veien her borte. Og lager total kaos, så ikke er mulig å komme forbi det ene kjørefeltet her. Så kom igjen, vi forter oss bortover her og se hva vi kan få ut av dette her newscoopet her. Newscoop, kom igjen, tysk! Kom igjen! Altså, som dere kan se, totalt snøkaos her på Frogner. Flere biler står med snø på. Ikke har du bemåket enda. Gå rett her borte i gaten. Jeg har fått 2-3 biler. Full av snø. Totalt snøkaos. Bensinprisene har vært svært høye i forrige uke, og vi har vært ute på gaten og spurt flere eksperter der ute hva de mener om bensinprisene. Vil de gå opp eller ned? Tror du bensinprisene kommer til å gå opp eller ned? Nei, du, jeg har ikke bil for tiden, så jeg følger egentlig ikke med, men de pleier å stige, så jeg tror de vil stige etter hvert, ja. Hei, god aften. Det er fra ABX News her. Vi er ute på gaten og spør folk litt om forskjellige ting, og det er blant annet bensinpriser. Hva tror du om bensinprisene? Tror du bensinprisene vil gå opp eller ned? Nei, se her, ja. Ja, den her var faktisk ganske festlig. Ja, det er også mikrofonen. Det er kameramannen. Det går litt sånn å hilse til alle der, da. Ja, der kan du hilse. Hei, hei. Hei, ja. Det var det. Jo. Bensinprisene, tror du de vil gå opp eller ned? Ja, nei, de må jo bare gå en vei, de nå. Ja, det er opp, det. Ja, opp, ja. Ja. Jeg tviler ikke en sekund på det. Og du tror altså at prisene vil gå opp og ikke ned? Ja, nei, det er helt umulig, det. Hva var det navnet ditt var, forresten? Jeg heter Steve Kuling, jeg. Ja, Steve Kuling. Steve Kuling her på Frogner, han tror at prisene kommer til å gå opp og ikke ned. Nei, kan jeg sende en hilsen også, kanskje? Ja, send hilsen. Jeg hilser til alle, jeg. Hilser til alle, ja. Ja, men det var jo hyggelig. Du høres ut som en trivelig kar, Steve Kuling. Jeg har jævla dårlig tid, så jeg må bare videre, jeg. Hei, god aften. Er det mulig å stille deg et spørsmål? Ja, du, vi står her på gaten og lurer litt på om bensinprisene kommer til å gå opp eller ned. Og da tenkte vi skulle spørre litt folk på gaten her. Kommer bensinprisene til å gå opp eller ned? Hei? Kommer bensinprisene til å gå opp eller ned? Ja, det jo flott. Det jo sånn kan bruke det. Ja. Opp, kanskje? Kanskje opp, ja. Kanskje ned? Nei. Nei, sannsynligvis ikke ned. Går det å gå opp? Altså, prisene kommer sannsynligvis til å gå opp, sier du. Ja, altså, hva var navnet? Pjuskebøtker. Ja, Pjuskebøtker som sier at bensinprisene, de kommer helt sikkert til å gå opp og ikke ned. Nei. Nei. Ja. Ok, da takker vi for samtalen. Ja, den veien. Ja, men da, vær så god. Bare gå videre her. Ikke farlig. Nei da, det er bare å gå forbi kameraet her, så går det bra. Ja, da får jeg. Greit. Takk skal du ha. Ok, da fikk vi en bra en her, vet du. Og så til krisen på Koreahalvøya. Kim Il-sung uttaler i en pressemelding etter granatangrepen i forrige uke at vi bare kødda. Han sier at vi har atomvåpen, og vi kan kødde med hvem vi vil, bare det ikke er så mange som dør. Det ble avholdt en bilkonkurranse på Kongsvinger sist torsdag. Konkurransen varte hele 46 timer. Før en 38 år gammel mann fra Skarnes
gikk av med seieren. Mannen uttaler til ABX News, yes, det var bare herlig. Og så til litt nyttigere nyheter. Vi har hatt en konkurranse gående den siste måneden, og her skal vi komme til å vise noen av finalistene for denne måneden. Og hvis du har noen flotte bilder som du gjerne vil sende inn til oss, så send dem inn på det telefonnummeret dere ser under her på skjermen eller på vår nettadresse. Takk skal dere ha, og ha en fortreffelig kveld videre. Takk for meg.